Her kan jeg skyte med litt fakta. Ja. Det er jo deilig å knulle deg iblant. Du kan, kan, sa du, hva sa du nå? Så er det deilig å knulle deg iblant. Hørte du det, Tore? Når du sier det, sa det. Det var en skjult seksmelding. En skjult seksmelding, var det? Jeg synes ikke det var så kontroversielle meldinger. Nei, men det var en skjult seksmelding. Det er deilig å knulle iblant, ja. Det var gøy hvis det var det jeg sa. La oss si det var det jeg sa, da. Ja. Litt på så. Siden av temaet. Det er ikke så direkte inn mot temaet der. Fakta kunnskap. Det til side.